helvete og stryk. Pillefaen, pillefaen, kan det legge meg, du lukter satan. Pillefaen. Vi spiller musikkvideo. Og vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vi har bare ikke så bruket det. Hva er det du gjør da? Nei, vi har jo prosjektert litt solo-spiller. Men low-cam. Nei, low-cam. Ikke brillene! Ikke brillene med deg! Du har brillene! Eskel har brillene! Er du klar? Klar! Vi har da ikke råd til å kjøpe eller leie en ordentlig utstyr. Eller, vi har masse mye ordentlig utstyr, men vi har ikke råd til det. Skinner og kraner har vi ikke råd til, men vi prøver å gjøre det beste ut av det. The human camera boy! Dritt, dritt, dritt.